Sa han noe om hva han ville med bøkene sine? Nei, han gjorde ikke det. Og tvert imot så var det slik at han ble irritert hvis folk spurte hva det var han ville med bøkene sine. Og han hadde skrevet det han hadde skrevet. Men de spurte han en gang om han hadde noe mer han ville si til det norske folk. Ja, det har jeg, sa han. Hadde jeg ikke det, så hadde jeg sluttet å skrive. Så at han ville noe, det tror jeg nok, men det lå i bøkene. Han gav ikke ingen forklaringer i tillegg. Absolutt ikke. Fortalte han noen gang hva han stod politisk? Ja, altså i ungdommen, når han skrev brev til disse søstrene som han snakket om, da forteller han at han er venstremann. Men så spør en journalist han i Aftenposten i 1924, er ikke du venstremann? Hvor har du det ifra, sier han, og forresten, hvordan ser en venstremann ut? Har du sett en venstremann? Nei, så han, og han sier også at du, politikk i dag, det er taktikk. Og det taktikker, det kan ingen skulda meg for å være. Så han sier stort mer enn det sier han ikke, nei. Han var varsam med hva han sa om dette. Olav Duun har kanskje fått ord på seg for å være vanskelig og tungt tilgjengelig. Men det er nå ikke sant. Det er klart at skal du få fullt utbytte av Duuns dikting, så trenger en tid. Fordi at det er så sammensett i disse tekstene hans. Jeg har lyst til å nevne det Georg Brandes har skrevet om Shakespeare. At det som karakteriserer Shakespeare er en kombinasjon av det uendelig små og det uendelig store. Og slik er det også hos Duun, slik at en må virkelig skal få tak i alt, så trenger du tid. På den andre siden så er det jo også interessant, spennende handling i mange steder. Og så er det jo da fullt av konfekt inni, du kan stoppe på enkelte passasjer og lese de opp igjen og opp igjen. Altså. Ja. Du ble mørkeredd første gången da du som 10-11-åring leste noe av Olav Duun. Jeg fikk en bok, Blindandes, lesen høyt for meg, av en eldre slektning, da jeg hadde meslingene kregda. Som vi sa, jeg tror jeg lo meg frisk, så hva skal en starte når en skal lese Olav Duun? Ja, det har vært sagt før av andre at Olsøgutene er en god start. Og det er klart at det er en interessant og spennende bok, men som også har helt andre dimensjoner enn denne rene ytre spenningen. Men jeg vil også si at det deler av juefolket i eventyret, skildringen av barndommen til Odin, fantastisk lesende, og første bind av disse medmenneske-trilogien, boka medmenneske, men menneskemakten, den siste boka til Duun, ikke minst den. Så den, jeg tror godt den kan starte der, jeg har stor glede av det. Synes du Olav Duun er på høgde også i dag? Ja, det synes jeg at Olav Duun er på høgde også i dag. Og det, ja, hva skal jeg forklare det? Det er det at jeg er helt sikker, hver eneste gang jeg går til en Duun-bok, og det gjør jeg jo rett som jeg nå også, så er jeg sikker på at jeg finner noe nytt. Tekstene er slik at det, man leser dem fra ulike blikk, og ulike perspektiv. De er så rike, så sammensette. Og jeg ser også det når jeg tar Duuns dikting fram for unge mennesker i dag, studentgrupper og sånn. Du først får åpne dørene, og de kommer litt innanfor, så ser de at dette er en forfatter som det er mer med enn de fleste andre. Har du et godt sitat av Olav Duun til slutt? Og ja, det er mange sitat som en kunne ta med seg, men du har snakket om menneskemaktene, som ei av de bøkene som en godt kan begynne med, så er det mange ting jeg kunne sitere derifra. Men det er noe som Helmer, en av hovedpersonene, sier der, som sier noe om også Duuns måte å tenke om livet på. Om de tek bort jorda under oss og himmelen over oss, sa han, vi er da menneskelig lell. Vi fryser oss igjennom det. Vi vet ikke selv hvor mye vi tåler. Vi vet ikke selv hvor mye vi tåler. Det er et rettelig Duun-sitat. Det sier han i flere bøker. Takk for samtalen. Takk skal du ha for å komme.